det nordiske elementet. De fire årstidene og den lange vinteren stiller tøffe krav til livet. Alt basert på luften vi puster inn. Exvent-aggregatene produseres I Borgå, Finland og eksporteres til mer enn 10 land. Omdømmet til våre ventilasjonsaggregater basert på teknologi utviklet for de nordiske forholdene. Vi krever også produksjon av høy kvalitet, et kompromissløst utvalg av komponenter og god kundeservice. Engasjert arbeidsstyrke hjørnesteinen I vår produksjon. Hver og en av dem en sann ekspert I jobben sin. Våre produkter en historie på 40 år. Vårt spesialoppdrag I Sender Group å være den ledende eksperten på ventilasjon I nordisk klima. Vi tilhører sveitsiske Sender Group, og vårt oppdrag å være den ledende eksperten på ventilasjon I nordisk klima. Vi utvikler kontinuerlig nye løsninger for ventilasjon av boligbygg og forretningslokaler. Exvent tilbyr deg ren, komfortabel og høykvalitets inneluft.